Ja. Flink gutt, Teddy. Det er følgt noen fjære av den ene her. Nei, du fikk en. Ja, jeg så ikke at du traff den, jeg. Gratis. Kom her, kom her. Kom her. Kom her. Kom her. Kom her. Takk, takk, takk. Takk, takk, takk. Jeg satt i fjellrype her. Stand på fjellrype, det er moro.